Fai mouse? No, proprio questo. Oh, table then. Cos'è? Ah, guarda, no? Allora, grazie. Sagst du nie? Sag's nie. Ja, da har vi en bingo. Vi har en innringer med oss her. Hvem har vi på tråden? Det var Nils Hansen, du sa, ja. Og du har en radar fra meg. Har du noe kontrollnummer på vangen din? Det har du, ja. Skal vi sjekke her. Den stemmer godt. Conny, vil du fortelle ham hva man har vunnet? Ja, da får vi bare gratulere av Nils Hansen og si at han har vunnet 200 kroner på en radar. Ja, da fortsetter vi spillet, tror jeg. Ja. 3, 0, ja, 30, 5, 5, 55, 52, 5, 2. Tjueseks, to, seks. Femtisju, fem, sju. Syttini, sju, ni. Trettifire, tre, fire. Ja. Da har vi en ny ring med oss. Du har fått Tora der. Hvem har vi på tråden? Det var Magda du sa det heter, ja. Fra Mørkvei. Ja, flott. Det er folk med som Mørkvei i kveld. Det var koselig å høre. Da skal vi sjekke tallene dine. Og du har kontrollnummer. Ja. Det stemmer godt. Da må vi gratulere deg. Du har Tora der. Conny, har du noen premie til damen? Ja, det blir 300 kroner på Magda fra Mørkve. Jeg synes det er veldig koselig å se at vi har folk med oss, også fra Mørkve. Ja, det er ikke dumt. Nei. Ja, skal vi gå videre på spill nummer tre? Det gjør vi. Tre rader.